Alexander, eller han? Kim Alexander Strandli, ja. Kim Alexander Strandli. Yes, er det bare å begynne da, eller? Ja, da er det så. Yes! Wow. Holy crap! Var det min mikrofon? Yes, vi starter med en applaus, vi! Hei! Ja. Det vi skal snakke om er grunnleggende 3D-modellering. Hvordan du kan begynne fra ingenting og starte å lage et objekt og lysette det og rendre. Nå hadde jeg egentlig tenkt oss å vise litt mer en god prosess. Hvordan du kan bruke Mudbox til å lage teksturer og lage mer detaljerte modeller og slik ting. Men å ha drivmål på maskinen bestemt seg for å krasje rett før prestasjonen, så det blir litt improvisasjon. Men hvis det da skulle være noe som er uklart eller noe mer du lurer på, så er det bare å spørre under eller etter prestasjon. Så er vi nå... Dette er da 3D Studio Max. Du starter med fire vinduer. På hver av de, eller tre av de, viser 2D et flott bilde av scenen. Men det er her sånn, i 3D-scenen vi jobber med. Til høyre her, så har du forskjellige... Det er her du finner objekter og sånn. Du kan for eksempel lage en boks med å klikke og dra. Og det er, det er sånn du starter på et objekt. Du finner forskjellige, veldig viktige, enkle, primitive former som du bare kan velge fra. For eksempel en boks, en ball, og den alltid viktige T-kanna, som alltid kommer til godt bruk. Så for å vite hvordan treet fungerer, så må du liksom vite hva byggestein er. For hvert objekt er laget av noe som vi kaller polygons. De rutene her sånn, det er det vi kaller en polygon. Og det er de vi bearbeider for oss å forme objektet til det vi ønsker. Til høyre så finner vi polygon-verktøyer, hvor du kan bruke ditt og deformere objektet. Så nå har vi valgt bare fire polygons på siden. Så hvis vi trykker extrude, så kan du forme ut sånn. Så det kommer, det er masse forskjellig, og det kommer egentlig an på hva du skal bruke til. Det som er litt krevende med 3D i oppstartsfasen, er at det er flere hundre sånne verktøy i alle forskjellige fasonger og sånn. Så det er litt vanskelig å vite hvor du skal starte for å lage et visst objekt. For når du har så mange alternativer, så er det mange måter å gjøre på. Du må egentlig bare finne ut hvilken som er din beste måte. For det kan ikke alle lære deg. Du må finne ut hva du synes er best selv. Så for å lage, bare for å velge noe å lage, så tenkte vi kunne prøve å se på en gammel Atari-kontroller. Hvordan vil du lage denne i 3D? Sånn som det står nå, så er det kanskje litt vanskelig å vite hvor du skal begynne den. Men det er hvis du bare begynner å analysere objektet, som du bør gjøre før du starter hver prosjekt, så ser du at det er flere primitive former som du kan ta utgangspunkt i. I bunnen her så er det bare en boks med avrundede kanter, stikket er en sylinder, og denne knappen her er en smalere sylinder. Så hvis du bare tar utgangspunkt fra det, så er det lettere å starte. Så bare gå opp til Create-tabben i her sånn til høyre, så velger du en boks, klikker og drar, og lager en sånn omtrent. Så hvis du da går opp til Modify-tabben her, så rett ved siden, så kan du modifisere den boksen du nettopp har laget. Her kan du skrive inn hvor lang og brei og høyden skal være, så du får nøyaktig. Siden Atari-kontrollen er ganske kvadratisk, så gir vi den samme bredde som lengde. Så bare, i stedet for å gjøre den ferdig først, så er det lettere å bare legge på alle de andre små sylindrene først, så du får et bedre oversikt over hvor stor ting skal være. Så legger vi til en sylinder, og da kan du bare ta i toppvjuet, for det er lettere å lage nye primitive former når du ser det i 2D.
For nå ser du helt klart på siden hvor høyden blir i forhold til objektet. Nå som du har et par objekter, så kan du flytte dem rundt i scenen. Det gjør du bare med å klikke og merke dem. Og her oppe her sånn, så ser du at det tre verktøy for å, for å justere objektet. Det motor som bare å flytte langs aksa. Du kan flytte noen til scenen, sånn. Og i bunnen her så ser du koordinatene hvor midten av objektet befinner seg. Så nå befinner den seg ikke i midten, ser du. Hvor du ser på x-aksen at den ligger på 17. Men det mye lettere å jobbe med et objekt hvis det står midt i sentret til scenen. For da har du noe å forholde deg til. Så derfor plasserer vi alle i midten i scenen nå. Vi løfter og stikker på toppen her. Og så kan vi begynne å justere radiusen til en passer. Det går greit for nå. Så for å lage en ny cylinder for denne knappen, så kan du enten velge å lage en ny cylinder på samme måte som du gjorde tidligere, med bare klikke og dra igjennom viewportene i CreateTab. Eller du kan flytte på den med å bruke Move Tool her, mens du holder inne Shift, for det vil lage en kopi. Og da kan du bare justere den på nytt. Når du lager et objekt, og du starter liksom, dette er utgangspunktet du velger i, så er det viktig at den har nok polygons til det du trenger. For her sånn, står det antall height segments, og det ser du at jo høyere det blir, jo høyere polygons får du på objektet. Du må passe litt på å ha for mange, for det blir veldig kronglete å jobbe med, for du må liksom velge hver polygon du må lage, og hvis du har 100 polygons, så kan det fort bli veldig kronglete å velge hver gang du skal jobbe med. Så en god regel er altså, ikke bruke mer enn det du har behov for. For det er alltid lettere å legge til polygon senere, enn det er også å trekke fra. Så bare for å lage den på en litt annerledes måte, så kan vi se hvordan det blir hvis den har bare 8 sider. Sånn. Så ser vi nå at den har en veldig avrundet kant. Dette kan vi gjøre med å legge til en edit mod. Her sånn ser du at det er modifiers. Og det kan deformere objekt på forskjellige måter. Hvis du legger til en edit poly modifier, så kan du begynne å bearbeide polygonene direkte. Det andre ting vi kan legge til er sånn som bend, som gjør at du bøyer objektet. Men det trenger vi ikke nå. Her sånn er det mye utforsking som består. Det tar mange år å vite nøyaktig hva du kan bruke alle her til, og på best måte. Så dette er en av de gøyere delene med å starte opp i 3D, når du kan utforske hver av de modifierne du gjør. Og hvordan du kan bruke mest effektivt. Denne modifier-stakken er ganske unik for dette programmet jeg bruker, 3D Studio Max. Så jeg skal prøve å unngå å bruke modifieren til å legge, eller for mange modifiers, så flest folk kan henge med hvis du bruker andre programmer. Så når du da har edit poly modifieren, så kan du da velge de ringene her. For det som er mellom, eller sidene på en polygon, kaller vi for edges. Og de har et annet sett med verktøy. Samme vertex. Så du kan se at en polygon, den har 4 sider, og hver av de der de krysser er det en vertex. Og hver av de kan du bearbeide på forskjellige måter. Det går an å ha flere sider på en polygon, men for at du skal jobbe mest effektivt og alle verktøyene skal garantert funke, så er det best at du holder de til å være firkanter. Sånn som her i midten her, så ser du at det er trekanter. Og det kommer ikke alltid å fungere like bra, så det er bare noe å ha i bakhodet, for det er mange som sliter med å få med seg det når de starter opp. Så da tar du og velger denne ringen rundt her. I stedet for å velge hver enkelt en om gangen, skal vi se. Så kan du bare velge en og trykke loop her sånn, og da velger han alle i den sirkelen. Og da kan du gå
gå under Edit Edges her sånn, for å finne de forskjellige verktøyene du kan bruke for å bearbeide dem. Du bruker da chamfer for å lage en avrunding. Så når det ser greit ut, så bare trykker du OK Next. Du kan jo se at den buler litt ned i midten, for at den skal få plass til tommelen og ikke helt flatt på toppen. Og for at, det, for at du kan gjøre med det, så kan du bare ta og velge polygons, og velge de i midten her. Og bare rett og slett flytte de ned. Vi kan så gå opp til wireframe mode, og trykke F3. Så får du bedre oversikt over hva som er under overflaten av objektene. De bånd trenger vi ikke, for de er ikke synlige, så de bare sletter meg. Bare trykker det dit. Men akkurat nå så er den jo veldig spiss, den er ikke så fin avrundet, og da kan du bruke en modifier som heter Turbo Smooth. Og det her er den hellige grada legger av. Her, denne kommer du til å bruke ofte, på grunn av det gjør at du kan jobbe med små eller få polygoner, men få et veldig glatt objekt til slutten. For det Turbo Smooth gjør, er at den tar, eller den smører ut og tar gjennomsnittet av avstand mellom polygons, og den fordobler. Så den beholder formen, men det blir dobbelt så mange. Og det jeg ser mange nybegynner er å tenke, ja, hvor mange polygons kan jeg gå her? For hvis du trykker opp iteration her sånn, så kan du sjekke hvor mange ganger fordobler seg. Og går du, tar du litt av her, så kommer Max til å krasje. Da, for det tar ikke så lang tid før du plutselig får mange hundre tusenvis av polygons hvis du bare tar litt av, og da, det er ikke alltid Max krasje jeg liker. Men også med den ligger på toppen av Modifiers-greia, så betyr ikke det at den er sånn permanent. Du kan trykke på lyspære her sånn, for å slå den av midlertidig. Det er fint, for da kan du fortsette å bearbeide med de få polygonene som du har. På den måten her. Og den fungerer fremdeles. Og det jeg sa om at firkantet polygons var best, er på grunn av, det ser du tydelig på Turbo Smooth. For her sånn får du veldig rare polygons, eller veldig rart mønster, kan du si. Når du begynner å dele opp, på grunn av det ikke er firkanter. Og derfor er det best å holde seg i firkanter. En ting man kan gjøre er bare å slette andre her sånn. Og det er fiksa. Det er ikke noe du behøver å ta spesielt hensyn til nå i starten, men det er bare en sånn ting du blir vant til å gjøre senere. Så er det den stikka her. Du kan se at den har 6 kanter, at den har veldig rette kanter, men de, kantene, de mindre kantene er avrundet. Så hvordan gjør du det når du har en sylinder som er så rund som dette? Du kan bare ta og skru ned antall sider. Så det er 6 antall sider akkurat som stikker. Og da er det bare å gjøre på samme måte som du gjorde med denne. Legge til en Edit Poly Modifier. Hvis vi først avrunder toppen. Med chamfer. Så kan du avrunde hver av de sidene her sånn. Nå ser du at jeg har valgt alle sidene her. Trykker loop. Så kjemper jeg de her. Og da har du fått en joystick, den joystick for mye ut etter. Og igjen, på grunn av Edit Poly Modifier, så kan du gå tilbake til sylinderen du har, utgangspunktet. Og så kan du da justere radiusen i ettertid. Det er fint for å gjøre finjusteringer hvis du ser at du har gjort en feil. Du kan justere høyden og hva som egentlig passer best. Det er ikke nødvendig å jobbe sånn, men det er bare en veldig brukvennlig måte, for da har du aldri ødelagt det så mye at du må starte på nytt, men da kan du bare hoppe tilbake noen hakk for å gjøre det bedre. Så kan vi da avrunde kantene på denne her.
Men i stedet for å bare bruke chamfer, så vil vi bruke Turbo Smooth. For den bruker så ofte at den er viktigere å lære seg. Men hvis du bare trykker på Turbo Smooth her, så ser du at den ikke blir en firkant i hele tatt. Det er på grunn av at den finner som sagt gjennomsnittet mellom de to kantene, og da hopper den til midten her sånn. Så for at du kan beholde formen på boksen, så legger du til flere edges. Så hvis du legger til en kan, eller edge her sånn, det jeg gjorde her var at jeg valgte alle edgene denne nye edgen skulle gå rundt. Og så trykker vi connect. Og det der kaller vi en edge loop. For det der er en lukka sirkel hvor den går rundt og rundt. Og da kan du sette den ut i siden der sånn. Og hvis du gjør det samme på den andre siden. Skal vi se. Når vi legger de ned kantene sånn, så ser du at den blir bedre til å beholde formen, men det er ikke sånn som den skal være nå. Så vi fortsetter bare å... Oi. Gå litt fort i svingen her. Så legger vi til. Der. Og her er det. Har du den i toppen? Og i bånd. Så nå ser du at du har klart å beholde veldig få polygons. Men hvis du nå legger til en Turbo Smooth, skal vi se. Så får du den litt avrundet kant. Og dette er en teknikk som er viktig å lære seg, for hvis du skal lage veldig skarpe, eller hard surface-objekter, sånn som bord og sånn, men skal lage avrunde kanter, så er dette viktig å lære seg hvordan du skal bruke edge-loopene til din fordel, for at Turbo Smooth oppfører seg sånn som du vil. Men nå ser vi det at den ikke fungerer sånn som at den ikke er rund nok, den er alt for spiss. Så hvis jeg bruker Turbo Smooth, så kan du gå ned på Extended Primitives, og lage en chamferbox i stedet for. Dette er hva vi kaller den lette løsningen. Som du ser så er det flere måter å gjøre en ting på. Det er bare å vite hvor det er. Hvorfor gjøre en ting tungere når du kan gjøre det så lett som det her? Så ser vi den der rare formen i midten der. Og så skal du lage den. Da må du bare rett og slett vite hvilke primitiver du har. Og hvilken teknikk du vil bruke. Jeg bruker en kjegleform. Skal vi se. Dette er da en kjegle som jeg da kan gjøre til å lage den med silhuetten av objektet. Så kan jeg bruke Edit Poly til å lage detaljene på senere. Så justere radius på toppen og på bunnen for å få den akkurat sånn som du vil. Og så her ser vi at det er på en måte tre trappetrinn på vei til toppen. Og da kan du bruke segments denne fordelen, og legge tre stykk, for da har du akkurat nok det du trenger å jobbe med. Legg til en edge på deg. Går i edge mode. Så tar du og velger de edge loopene rundt der. En rask måte å velge dem på er å velge en, og trykke på den ved siden, mens du holder inne shift. Og da kan du bruke en annen modifier, eller en annen tool her, som heter Extrude. Hvor du da ser at du kan bygge de opp. Oi.
Og det ser du allerede at det begynner å ligne på noe. Men igjen, hvis vi da legger en turbo smooth på toppen nå, så vil de spissen her forsvinne, på grunn av det bare en der. Da vil den forsvinne rett ned. Så hvis vi da tar kjempe fra de, slik, så vil den forhåpentligvis holde form bedre. Og da har vi fått oversillinger. Og etter det så er det egentlig bare å se hvor stor ting er, og så justere det deretter. Stikker må vel være høyere, og som andre, og den må være breiere. Så da begynner å ligne på, men hvis du da skal lage en ledning til denne, så er det ikke noe sånn ledning-primitiv. For du kan bruke en sylinder, for det er jo en ledning er jo en sylinder, men det er vanskelig å jobbe med for å lage kurven sånn som du vil. Derfor kan du gå opp til noe som heter Spline Objects. Og hvis du har brukt Photoshop før, så har du kanskje dukket over noe som heter Pen Tool, og det fungerer noenlunde det samme. For dette er bare en linje som du tegner og former som en kurve. Dette er jo samme måte som i Illustrator, bare på grunn av bare G3D. Så kan du få dit oss å rendre i viewporten som ledninger. Så hvis vi da hopper over til en gammel objekt her, skal vi se. Så med et arbeid så kan du få den til å se slik ut. Da er den litt mer, bruk litt mer tid på å få den korrekt. Men jeg skal ikke kjede dere med å surre med det timesvis. Så i stedet for skal vi se på hvordan vi kan gi den litt riktige farger og sånn. Og da går vi opp på noe som heter shadere. Shadere, eller material som det kalles her i Max. Det er bare, det gir objektet beskjed hvordan de skal behandle lys det får truffet på seg. Det gir farge, det viser hvordan det skal, om det skal reflektere noe. Og det forandrer veldig utseende på et objekt. For å få tilgang til, så åpner du Material Editor som en knapp her sånn. Trykker M. Så ser du forskjellige materials du kan velge med. Vi bare tar en blank en. Og så bare velger vi alle objektene vi vil det skal tilhøre. Og da har vi valgt alle sammen. Så trykker vi da på denne, Assign Material to Selection. Så det gjør at nå alle de objektene er den shaderen der. Og da kan du gjerne altså forandre farge på objektet. At her kontrollen er ganske sort, så da kan du bare sette den bli sort. Og her nedover her så kan du stille på hvor reflektiv, hvor mye lysen skal reflektere. Om den er veldig shiny, for nå ser du her sånn, så ser du lyset som reflekterer. Det kan justere på glossiness. Og så er det påvirker. For å få en liten idé om hvordan det kan påvirke, så ser du her en tekanne med fire forskjellige shadere. Helt samme objekt og samme lys, men det er helt forskjellige objekter. Her er liksom billakk, plastikk, glass og metall. Så alt dette som du har da, så kan du velge å se forskjellige templates, og sånn. Og du kan velge mellom lær og gummi og sånn. Og i nyere versjoner av 3D Studio Max, så er det masse presets, hvor du bare kan gå gjennom og velge, ja, jeg vil ha et metall, og velge hvilket metall du vil ha. Og det jobber mye lettere sånn i oppstartsfasen. For det er vanskelig å vite nøyaktig hvordan du skal stille innstillingen for å få en bronslignende objekt. Vi skal da bare ha plastikk,
så kan du bare bruke Black Texture. Knappen skal jo være rød, så kan du gi den et eget material. Og da har vi fått en Atari-kontroller. Så hvordan kan du bruke de her modelleringsteknikkene her til å lage noe litt større og kanskje mer penere? La oss si du vil lage en bygning. En stor bygning med masse vinduer. I stedet for å lage hvert vindu på nytt, om igjen, så kan du lage et vindu en gang, og så bare kopiere det og legge til en vegg bak. Så hvis vi nå tenker at her sånn kommer det et vindu. Så kan du bare... Skal vi se. For nå er denne helt flatt. Det er ingenting som tilsier at dette er et vindu. Så kan du velge den ene polygonen du har. Og så trykke på insert, eller innsett. Så legger du til en rute inni her. Så kan du bruke extrude. Og nå har du plutselig fått rammer. Og så har du da glassruta inni der. Den glassruta kan vi da gjøre om til et eget objekt ved å trykke detach. Så nå har du fått to forskjellige objekter, en vindusramme og selve glasset i vinduet. Og så da kan du ta og gi den her et eget material. I en sort ramme. Så kan vi bare trykke til i et glass thin geometry. Og da blir det jo et glass når du render det. Så må du da lage veggen som er bak. Da kan man bruke en annen plane, en helt flate. Hvis vi da sentrerer den i scenen. Samme resten. Så vi skal forestille at dette kan bli en mur. Så kan vi bare gi et... Vi har ikke akkurat noen murskjeder. Du kan ikke bare gi stille på en sånn knapp her sånn, og si at det blir en mur. For det så må du bruke noe som heter Textures. Og da kan du bare gå inn i Diffuse Channel, som er da fargen. Velge Bitmap. Og så gå på å finne et bilde av en murvegg. Så trykk opp på denne knappen her for å vise hvordan det blir i viewporten. Og da begynner du allerede å ligne på noe. Men nå ser du at glassruta viser meg murvegg, og sånn skal det ikke være, så du må lage et hull til der ruta skal være. Og det kan du bare gjøre med å legge til Edit Polymorphifier. Så kan du trykke på Preserve UVs, så det ikke påvirker teksturen. Sånn, og nå kan du bare ta og velge den polygonen midt inni der, og bare slette den. Og da kan du plutselig putte rammer av vinduet inn der.
Pass på at det stemmer overens. Slik. Og da har du det du trenger for en del av en bygning. Hva gjør du nå? Tastefeil. Så nå har du valgt hele den der delen der sånn. Så vi holder inne shift, så kan du ta kopiere. Og så sette den til enden. Og da får du opp denne dialogen her sånn. Som spør deg hvor mange vil du ha. Så kan du si jeg kan godt ta et par. Og da har du plutselig fått deg en stor vegg. Du kan fortsette å gjøre det samme opp på. Og da har du fått en hel bygningvegg, bare med å gjøre noen enkle triks. I stedet for å gjøre det, lage hvert individuelt, så kan du jobbe litt smart, og så få alle så fort. Når ting skal rendres, så å si, i 3D, så er det ikke sånn som i Photoshop, at what you see is what you get. Det betyr at det som du ser her i scenen, det er ikke nødvendigvis det du ender opp med som sluttproduktet. Hvis du har for eksempel en tekan her, skal jeg stille på, så må du jo justere lyset sånn i scenen. For en av fordelen med å jobbe i 3D framfor i 2D er at du har veldig mye kontroll over alt sammen. Ved å lage en sånn create app, så kan du lage et lys. Nå kan vi lage et target spot, som er et spotlight. Og da ser du hvordan lyset treffer. Bare med å flytte på denne. Da ser du hvor den skal peke. Og i stedet for her sånn, så nå har du ikke lenger noe edit poly modifiers eller noe sånt. Og du kan i stedet for å stille på skygger, når du skal være A eller på, lysstyrken, fargen på lyset, og lignende. Så hvis vi nå gir den her en plastikk, eller en skje da, så er ikke det du har her som sluttprodukte, og du kan bare ta printscreen og så er det ferdig. Du må gjøre noe som heter å rendre. For det den gjør da, er å kalkulere alt sammen, og så gi et ferdig produkt. Og det bildet her du sender til veien du skal bruke til. Nå er det ganske likt, på grunn av det er ganske enkle objekter, men hvis du har mer avansert ting, så kan det fort ta mye lengre tid. For eksempel hvis du skal ha glass. Du har stilt Thin Geometry. Og nå ser du ikke at det er nøyaktig sånn som det kommer til å være. Hvis du rendrer, så ser du at den får mye mer glasslignende utseende. Det er en ganske enkel scene, men alligevel så tar det 21 sekunder å rendre ett bilde. Og derfor er det viktig at du jobber smart tidligere, for hvordan du jobber påvirker hvor lang den rendetiden kan være. Det kan gå alt fra 5 minutter til en time på samme resultat, alt etter hvor som du har jobbet. For eksempel, jeg har sikkert sett filmen Transformers 2. Det tok ett bilde 72 timer å rendre for de sine maskiner. Og de regnte ut at hvis det er en vanlig
god hjemmemaskin hadde skulle gjøre samme jobben på ett bilde, så hadde det tatt 3 år per frame. Ikke at det er mye jobb og så avansert hjemme, men det er noe å tenke på. Nå hadde jeg som sagt tenkt å vise deg hvordan jeg kunne bruke Redbox og sånn til å lage teksturer på et objekt. Men som sagt, nå har jeg ikke vacuum her, og teksturpainting og sånn er mye bedre hvis du har vacuum, for da har du mye bedre kontroll. Men kan alligevel vise deg hva Redbox kan gjøre. Fordi det programmet her jobber best i samarbeid med 3D Max. For hvis du kan hente inn objekter, bare sende inn en objekt her sånn, rett inn til Mudbox, og så begynne å lage teksturer. Så hvis du da for eksempel har bare vanlig kjedelig plane, for Mudbox er et sculpting og paint program. Så her sånn kan du ha mye høyere polygons. Dette programmet er designet for å takle høyere antall polygons. For her sånn, de her polygons her har vært ganske tunge å jobbe med i 3D Max. Men her sånn kan du bare klikke og dra for å forme det sånn som du vil. Men det er jo effektivt til å lage tekstur på. Skal vi se. Her sånn kan du bare ta utgangspunkt i bilder du har på harddisken. Skal vi se. Så da skal vi gjøre moving. Nå kan du bruke det bildet der som utgangspunkt, og så bare male over. Så hvis du har da andre ting du vil lage, så kan du bare painte over med mer. Og det er mye lettere å jobbe med å painte sånn, for det er mye mer kreativt, og du har mye mer kontroll over hva du vil gjøre. Det er mye raskere å jobbe i Mudbox enn i 3D Max på noen ting, for ting går så fort som kreativiteten din går. Du bør ikke tenke over hvordan du vil løse en ting like mye, og det er bare å gjøre det. Så sculpting som er sånn, bruk det å deformere objektet. Hvis du da legger til et par polygons på her, da har vi plutselig 100 000 polygons på dette lille objektet her. De er så små at du nesten ikke kan se hver polygons. Vet ikke om du kan se dem på skjermen der? Nei. Og da er det bare å bruke de to som du har sånn. Da så former objektet, og så gi de her mursteinene litt dybde. Og dette er da ting man aldri skal gjøre med mus, for det er idioti. Så når du holder det foregående, så kan du, er det forskjellige teknikker for å få det over til 3D Studio Max igjen. På grunn av at 3D Studio Max ikke kan takle så høy polykant og sånn, så må du bruke igjen forskjellige normal maps og slik ting. Men det har jeg ikke tid til å snakke om, på grunn av at denne dataen er treg og har ikke vært om, så ting ble som jeg lagt ikke sånn skulle være. Så nå vet jeg ikke om jeg kan vise noe mer på grunn av så planen var ikke som du skulle. Men hvis du skal begynne med 3D, så anbefaler jeg altså bare laste ned trials. Fordi det er ikke så mye som skal til for å begynne til dags. Det er masse gratis tutorials på nett. Og de fleste 3D-programmene har en 30-dagers trial-versjon, så du kan prøve på maskinen din. Og har du en maskin som kan ta de nyeste spillene, så har du en maskin som kan ta 3D Studio Max. Det er jo gratis alternativer, for eksempel et 3D-program som heter Blender, som kan gjøre samme nytte av bare det gratis du kan gjøre, bruke det så mye du vil. Så det er egentlig ikke noe lett svar å, lett å svare å gi
hvis du skulle begynne med det, og bare last det, prøv det, og bare lek deg med det. Bare gå gjennom modifiers, og bare se hva de gjør. Bare lek deg med å bli komfortabel med det, og så går du hjem på tutorials. Og ikke minst få hjelp av deg. Ja. Stor applaus til Kim Strandli. Det noen spørsmål? Vi Hvis det noen som lurer på noe, så sitter jeg bak der, foran den grønne hylla. Og det bare å spørre om hjelp eller være veiledning hvis du skulle trenge det. Ja. Og det en data som faktisk funker til 3D, hvor jeg ikke må ta ting på sparket. Kjempebra, tusen takk. Da det en viktig melding til alle som jobber med fast intro. Jeg minner om at deadline nådeløst klokka 6. Så inn med bidragene. Og det gjør ikke noe om ikke det helt ferdig, det vi vant i den kompoen. Om det mangler et bilde eller om ting litt merkelig, det bare gøy. Så altså, cirka 12-13 minutter igjen.